Hallo, så var vi ved siste mission i Hitman Blood Money. Dette er Requiem, mission 13. Kanalen er The Game Gutters. Guiden din gjennom hele Blood Money har selvfølgelig vært Adrian. Og nå skal jeg få lov 47 til å stjele show litt, så kommer jeg tilbake etterpå. Så var Blood Money ferdig, dere. Det er litt trist da, for det er jo et fantastisk spill. Men nå begynner jeg på Absolution. Når første mission kommer, er jeg litt usikker på enda, men så fort jeg kan. Tusen takk for all støtten gjennom de fire første Hitman-spillene. Jeg håper dere vil støtte oss i Absolution også. Vi ses snart. Ha det godt!